Ja, da har vi kommet til Jessheim, og vi skal besøke Victoria og Svein. Og de har bygget da husmodellen Nevi. Så nå gleder vi oss til å se hvordan de har fått det. Hei, hei! Hei, velkommen til oss! Åh, så hyggelig! Nå gleder vi oss virkelig til å se hvordan dere har fått det. Ja, jeg gleder meg til å vise dere hva. Vi har jo bygget husmodellen Nevi. Og for oss så var det valget litt... Jeg kan nesten si tilfeldig, for vi hadde en litt klønte tomt. Den var trekantet, og det var ikke alle modeller som passet. Så vi flippet jo gjennom litt kataloger og litt sånn, og så plutselig så landet vi på den, og den hadde jo hybel. Og den passet inn på tomta vår i forhold til bebygd areal, i forhold til mange ting. Så da løp jeg over til mannen min og sier, du, jeg har funnet huset! Altså, herlig! Det var veldig morsomt. Ja. Og så var det sånn, ja, men hva koster det? Og så måtte vi finne ut av det, og så var det veldig hyggelig pris. I forhold til en del andre hus vi hadde sett på, så tenkte vi, ok, let's go for it, den tar vi. Vi har jo tørt å være litt vågale på farger, så her har vi kost oss. Eller egentlig jeg har kost meg. Ja. Det er jo ikke et hvitt tak i hele andre etasje, og det gjør jo noe med hele stemningen, synes jeg da. Ja. En annen ting vi liker veldig godt med det huset her, det er plassen på kjøkkenet. Vi har jo valgt å sette inn en lounge-gruppe i stedet for et spisebord. Og det er der vi sitter. Det er der vi tar morgenkaffen, det er der vi sitter og prater sammen. Det er til og med der vi ofte har gjester. Da bare putter vi på noen litt små stoler, fordi alle elsker å sitte på kjøkkenet. Victoria, jeg ser at du er veldig kreativ. Både farge, stil, alt mulig. Og så ser jeg denne her. Kan ikke du fortelle om den da? Kjempekul! Ja, det vi har gjort her er at vi rett og slett har tatt gulvet, parketten på gulvet, og så har vi fått den opp på veggen, og så har vi brukt de samme listene som vi har på gulvet opp her. Så jeg digger den veggen altså. Mm-hmm. Også i disse tider har det vært med hjemmekontor da. Ja. Dette er mitt lille krypinn, så her sitter jeg og har Teams-møtene mine. Og her har du akkurat det du trenger av hyller og skap. Og... Yes! Og så har vi et litt sånn artig soverom, synes jo vi da. I utgangspunktet så var det akkurat like høyt under taket her som i stua. Ja. Så det vi gjorde, det var rett og slett å lage en hems opp her. Hvor du bare, der har vi bunader og klær og kofferter og sånne ting. Dette er så praktisk. Også så mye plass vi får. Så er det jo bare å gå opp her, hente det vi trenger. Og så har vi jo eget bad. Det er jo bare så deilig. Så sånn ser det ut. Her i første etasje så har vi jo mange praktiske ting. Og vaskerommet rett ved utgangen. Ikke så veldig stort, men det holder i massevis for oss. Så har vi igjen da gjestebad, eller hva skal jeg kalle det, ungdomsbad. For vi skal snart inn i ungdomsavdelingen. Og det også er jo standard bad, for også har vi bare gjort det til vårt. Så enkelt og greit, her er det 14-åringen som regjerer, og han må til og med vaske badet selv hver uke. Ikke sant? Det er veldig, veldig bra. Ja. Når man har 10-åring i hus, så blir det jo gjerne litt lyd. Og her har vi valgt å sette inn en lydtett vegg, altså den er lydtett i den grad det er mulig å få en glassvegg lydtett. Og det er en av de bedre investeringene vi har gjort, for da kan han og vennene sitte her og game og spille, og så går ikke lyden opp. Så her er jo TV-stua. Vi har jo valgt å ikke ha TV oppe, og da bruker ungdommene mest faktisk denne avdelingen her. Og i tillegg så har du jo en dør ut her, og han kan jo, hvis han ønsker det, bruke det som en egen inngang også. Men her har de plass. Altså, møblere gutterom er ikke alltid så lett faktisk, men dette her er han veldig fornøyd med. Det funker akkurat passe stort, altså de trenger egentlig ikke mer. Men i hele denne etasjen her så har vi valgt veldig sånne, det her er det jo mørkere farger. Så her er det hvite tak, men jeg tenker at det er kanskje foreløpig. Ja. For det kan hende at vi kjører på med noen farger. Så det her, det er jo gjesterommet vårt. Og hjemmekontor til mannen min. Ja. Så inni her, sånn, inn under hele trappa, så er det bod. Så det er det vi trenger i det huset her. Da har vi den oppe på vårt soverom, og så har vi denne, så er det gul. Kjempe. Ja, og da har vi jo laget et lite uteområde som er litt mer privat her til
denne inngangen. Ja. For dette er nemlig hybel. Ja, så spennende. Ja, så det her er det egen inngang. Vi har en hybel på 23 kvadratmeter, som vi leier ut til en nydelig leieboer. Og det å kunne ha passiv inntekt i en utleiedel, det er for oss superviktig og veldig praktisk. Så her har vi bålplass. Det er plass til mange gående og sitte rundt muren. Igjen skjerming fra, for å få det litt sånn privat fra naboene. Jeg tenker at det å tørre å være vågal, det er jo ikke så mye som skal til egentlig. Så tørr å bruke farger, mal gjerne takene, og tenk utradisjonelt i forhold til plassering av møblene. Jeg tror kanskje jeg skal male taket ned også, faktisk. Ja. Ja, Victoria, takk for en kjempefin omvisning. Jeg må jo si at det har vært veldig, veldig inspirerende å se alt det du har vist oss i dag. Ja, hyggelig. Velkommen igjen når alt er ferdig her. Tusen takk.